primer på øyelokket, det er ganske lurt for at øyenskyggen skal sitte på en helt annen måte. Enten så kan man bruke en kost, den heter kamuflasjebørste, eller man bare tar fingeren sånn, drar den utover. Der ser dere, det lysner. Jeg har den i forskjellige farger, så denne her er litt gylden. Hvis du tar den som heter Naked, så er den kaldere. Der er også en som er lysrosa, og en som er litt brun, som er veldig fin som øyenskygge også. Det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal legge fargen som heter Bone, som er den mest brukte øyenskyggen min. Det blir som en base. Det som er viktig med basen, det er at den ikke er hvit, at den er matt. Skimmer, det er altså så veldig lyst til, som nå er 51 år. Så slitt for den. Da har jeg lagt på den, dere ser hvor det åpner opp. Og så den neste fargen, som også er en basefarge, som er godt brukt her, den heter Taupe. Så bruker jeg Crease Brush. Den legger bare i globallinja, som går her. Passer på å løfte litt opp, spesielt hvis du har litt tunge øyelokk. Eyeliner Mystical, den er helt fantastisk. Nå skal jeg vise to forskjellige farger. Først så blir det den grå fargen. Da gjør jeg sånn, da ligger en liten kost oppi. Så holder jeg litt her, og liksom strekker ut denne huden min. Begynner på midten. Ser dere. Det som man også kan gjøre med den, det er å bruke en litt mindre kost her. Så kan man dra den litt utover. Eller du kan bruke fingrene. Ta enda mer og dra den utover. Så du bestemmer graden selv hvor mye du vil ta den. Kan også faktisk bruke en større kost, og så få, skal vi se om jeg får til det, litt grann større. Så legger litt ut i kroken, jeg duser den utover, ser dere. Det er nesten som det blir en sånn dag, smoky eyes. På den andre siden så skal jeg vise den grønne som heter Emerald. Veldig fin. Se fargene her. Nydelig. Jeg har jo sånne øyne som kan endre seg litt innan. Under på midten cirka. Og så kan du velge selv da om du vil ha lite på. Eller om vi skal ha litt mer. Se der. Nå skal jeg ta enda litt mer av den. Sånn som jeg gjorde på den andre. Så drar jeg den litt utover. Kan løfte den litt her. Sånn. Ta en litt annen kost. Sånn. Og så når jeg har lagt på den nå, for dere ser at den er ikke så sterk som den grå.
så vil jeg ha litt mer av den grønne bare nederst. Der, for å markere litt mer. Sånn. Grått, grønt. Se den fine, single øyenskyggen. Godkos, kjempeviktig. Crease brush, dere bør skaffe dere en sånn. Nå skal jeg legge litt mer grønn skygge her borte. Bare veldig forsiktig her. Løft den litt opp. Se der. Skal jeg ta enda litt mer. Og så kan jeg gjøre sånn. Og så duser han. Skal jeg la den litt sterkere og ta opp sprayen. Sprayen er smart å ha. Dytter den på sånn. Da blir fargen mer intens. Sånn. Nå blir det mye. Så gjør det sånn. Så duser jeg. Så tar jeg litt av, skal vi se hvor er det den? Litt av bonefargen. Her. Fordi jeg duser. Grønt, grått. Nå skal jeg ta litt mer av den grå øyenskyggen her borte. Viktig med den gode kosten. Og jeg trenger å holde litt sånn for å ha kontroll. Vi finner alle vår egen måte å gjøre det på. Nå var jo kosten litt fuktig. Jeg tok på litt spray i sted. Da blir den ganske intens. I fargen veldig fort. Der. Så gjør jeg sånn. For å få overgangen. Her er også en veldig fin farge som er sånn terrakotta. Der. Som er fin å legge inn i kroken. Men jeg har også her en crayon som heter Sorbet. Som jeg skal vise. Se der. Litt grann skimmer ned på her kan være fint, som en highlighter. Nå skal jeg ta på mascara, og så kommer jeg tilbake. Da har jeg tatt på mascara og vipptang. Her er det grått. Grønt. Så vi har litt på lappene. Spice. Fyller den litt ut. Milan Lip Plumper. Fin. Og så skal jeg vise dere Cosmo Lip Gloss. Det er også en kald farge. Grønt, grått, hva du likte best. To forskjellige øyne, grått, grønt,
Hva likte du best? En kald farge på lappene. Jeg skal jo fjerne sminka mi, men jeg tenkte bare at jeg skulle leke meg litt først. Plommefarge, lilla farge. Og se her nå. Andre uttrykket her. Ser dere? Kan legge den her nede. Se der. Fin. Og så kan man blande den litt godt. Da gjør jeg sånn først. Så husk at det fine med den her bone-fargen som er her da. Der. Da du kan bruke den her. Det var skikkelig fint dette. Og så skal jeg vise dere at jeg har også eyelineren i plomme. Se her. Skal jeg vise den. Dere finner den lille kosten.